President, det er fint at representanten Mykjåland vil at statsråden skal sette seg ned med næringen. Det var jo det som var meningen at han skulle gjøre, å komme tilbake til Stortinget i revidert nasjonalbudsjett. Revidert nasjonalbudsjett kom, men der kom ingen avklaringer om konkrete tiltak for å få løst denne utfordringen. Og det er litt av grunnen til at vi står her vi gjør, nemlig at statsråden er bakpå. Han har gjort som Per Gynt, håper jeg ble oppfordret til, gå utenom, sa Bøygen. Og Terje lyttet til det. Unnskyld, statsråden lyttet til det. Bare kort også til Trollvind. Altså, det er mange grunner til at Trollvind ble skrinlagt. En av dem var at Equinor la til grunn turbiner som ikke fantes, og at Petoro sa nei. Og det at Petoro sa nei kan jo kanskje friste regjeringspartiet til å stemme for forslag nummer 5, som nettopp handler om at Petoro ikke må være en bremsekloss når vi forsøker å omstille norsk sokkel. Dette er utrolig viktig, og her har statsråden et direkte ansvar for å sørge for at staten stokker bena, og at Stortingets mål blir nådd.